Jeg har litt sånne... Ja, du skjønner, jeg skal på en sånn date med kjæresten, ikke det, liksom? Så... Sånn er det. Det er jo... Ja. Sånn... Kondomer? Åh, ja! Ja! Kanskje jeg skal ha to, da, siden jeg skal overnatte. Jeg tror jeg tar 6 stykker, jeg, siden mor er ganske fin, da. Det blir 150 kroner. 150 kroner. Se, jeg full av søt musikk. Hei, pusper du på min? Hei, sånn. Her er forresten bror min. Han skal tisse middag med oss. Hva er det, Seri? Jeg visste ikke det var så religiøs. Hvorfor sa du ikke at broren din var apoteker, da? Nå kommer jeg og tar!